Han der ser ut som han står i et pissoar. Kanskje han gjør det? Knut Faldbakken går grundig til verks, akkurat som hans egen romanfigur Jonfinn Wallmann. Det er jo gode navn her da. Lahlum er jo en... Han er jo mer av en moromann egentlig enn en krimforfatter etter min mening. Thomas... Stemningen på Gravdal Bokhandel i Hamar er hyggelig, men oppdraget jeg har gitt Knut er av det uhyggelige slaget. Finn tre krimbøker som du tror vil få leserne til å glemme Klister og Kvikk Lunsj, og så får dem til å ligne bleke skygger av seg selv når de kommer hjem fra fjellet. Overraskelsesmomentet, jeg legger veldig selv, i hvert fall veldig, veldig vekt på at med en gang leseren og jeg har beveget oss på en måte langs en retning i handlingen, og tror at ja, nå vet vi hvor det skal bevege seg, nå har vi litt peiling på liksom hvordan det kommer til å arte seg videre, og så noe som heter et dreiningspunkt, skape et dreiningspunkt, snu handlingen. Snu for eksempel en person fra å være positiv til å være negativ. Snu, komme med en overraskende hendelse sånn at, nei, men er det det? Da, liksom. Men ingen krimroman uten et drap eller fem. Knut har begått mange i bøkene sine, de fleste i Hamar-området. Ett er han spesielt fornøyd med. Ja, nå kom jeg på ett. Det var et spørsmål jeg ikke ventet meg, men det kom jeg på ett. Det var en mann, det var i boka som heter Totem. En mann, litt sånn, kan du si, redusert type. Litt alkoholisert, litt arbeidsløs, som står og skal få filt noen nøkler nede i daværende Hamar farvehandelen. Og så kommer det en bølle fra byen, og så aksler seg forbi og sier, ja, her, ta nøklene mine du først, liksom, jeg har hastverk, og da blir han så sint. Så han tar sitt eget nøkleknippe, og så slår han til han der, og så har han en nøkkel da, som stikker ut mellom fingrene, og så slår han den nøkkelen rett inn i tinningen på han. Det synes jeg er strålende rap. Det er det jeg er mest fornøyd med hittil. Nordmenn elsker krim, og spesielt i påska. Mens Knut leter etter de tre han vil at du skal lese i påskeferia, gir butikksjefen på Gravdalås en teori om hvorfor påske og krim er like her på berget. Det er jo en gammel tradisjon i Norge blitt etter hvert, men de tror jo det at det har med en ganske vellykka reklamekampanje på en bok som kom ut i 1923 faktisk, hvor de da kjørte en kampanje hvor den kom ut da den kom ut lørdag før Palmesøndag og ble frontet som påskekrim. Og det var 1923, og den var da skrevet av Nordahl Grieg, men han skrev den under et pseudonym på den tiden, og den boken het Bergenstoget plyndret i natt, het den boken. Så de tror da at det stammer helt fra tilbake da, men akkurat om det bare er det, det er litt vanskelig å si, men det er i hvert fall det noen av de lærde sier da, om akkurat den saken. Knut er ferdig med jakta på påskas tre spenningstopper. Da har vi noe her. Ja, altså, for meg selv så kommer jeg til å lese Karin Fossum. For hun er en sjelden blomst i krimfloraen. Hun interesserer seg veldig for både offer og overgriper. Hun har bakgrunn som blant annet spesialsykepleier for folk med psykiske vanskeligheter. Hun har en egen evne til å komme innenfor hos skeive mennesker. Så Fossum er et krimnavn og et forfatternavn å merke seg uansett. En annen nordmann heter Chris Tvedt, har bakgrunn som psykiater han også. Han skriver spennende krim fra Bergen og Vestlandet mest. For det er der han bor, han er bergenser. Det er absolutt noe som et forfatterskap som jeg følger. Og så fant jeg i hylla her en av mine absolutte favoritter. Han er utenlandsk, han er fra Sør-Afrika, han heter Deon Meyer.
Denne titelen her, Syv dager, den har jeg lest jeg selv, så jeg kommer ikke til å lese den opp igjen i påske, men jeg vet at han har en ny bok på gang som blir utgitt om ganske kort tid, som heter Kobra, og den vil jeg absolutt skaffe meg, for han her, han skriver thrillere som er spennende. Vis det i en reell norsk drapssak. Kommer frem at drapstiltalte er blitt inspirert av Knut Fallbakkens bøker. Har du da skrevet en for god bok? Nei, det ville jo selvfølgelig være en forferdelig hendelse. Og da måtte jeg virkelig ta opp håndverket mitt til vurdering. Det ville jo ikke bety at jeg var noen dårlig forfatter. Men jeg har ikke tenkt på det, men det er et veldig bra opplegg. Dette kunne vært et veldig bra opplegg for en kriminalroman. Takk for den.